Soccer. Takk. For en gjeng, veldig, veldig hyggelig. Kjekt å være her. Veldig hyggelig å bli invitert, Espen. Jeg pleier ikke å bli invitert. Jeg bor i Bergen, og det er litt sånn dyrt å fly meg over for Espen da. Men nå når Thomas Gjertsen betaler, så fikk jeg komme, så er det veldig hyggelig. Veldig kjekt å være med på roast. I hvert fall en eller to ganger, Jonna. Ikke seks ganger, kanskje. Jeg tror ikke det er lagt opp sånn at man liksom skal prøve helt til det sitter. Liksom... Jonna og jeg er på en måte ganske like på mange vis. Forskjellen er jo at jeg faktisk har vokst opp i Afrika. Uten at jeg begynner hver setning med showet mitt sånn for det. Jeg tenker liksom, det er 2011, sant? Altså, vi synes ikke det er så veldig spennende med de fargene på huden og sånt lenger. Vi andre har liksom vant oss til det da. Så jeg tenker at det må jo kunne gå an å ha litt feil i pigmenteringen uten at du må bruke det forbannet innvandrermaterialet litt år ut og år i. Se bare på Lisa Tønne. Det var litt dårlig eksempel med Lisa Tønne. Men Lisa, jeg vet ikke, jeg kjenner ikke så mye til deg, jeg må ærlig innom det. Jeg synes det var veldig gøy når du luftet Mulla Krekar, men jeg har ikke sett så mye annet. Nikis! Ja. Gode gamle Nikis. In the house. Fått mye tyn for navnet ditt. Jeg skal ikke tyne for navnet ditt. Jeg tenker at det du sikkert sitter og er mest bekymret for, er at vi skal glemme å roaste deg i det hele tatt. Ja. Jeg kommer aldri til å glemme deg. Jeg har sittet i to uker og nistirret på denne Wikipedia-artiklen og tenkt at det må kunne gå an å si noe morsomt om denne mannen. Og jeg fant ut, det eneste jeg har funnet er at hvis du stokker om på bokstavene i navnet ditt, så får du ah, piknik i stolheis. Har du fått til det? Ja, Jonna, det stemmer. Du må bare stole på oss. True story. Harald Leia. Hei, hei. Jeg har akkurat begynt å jobbe med Harald i det nye firmaet. Det er veldig hyggelig. Det gøyeste med å jobbe med Harald Leia, det er å kunne si at man jobber med Harald Leia. Utover det så er det ikke så veldig stas. Du ba meg før jeg gikk på her om jeg kunne la være å kødde med at du har ung kjæreste, og det skal jeg gjøre, for hun er jo en veldig sånn sårbar alder. Det er ikke mye som skjer med kroppen og sånt. Det kan være litt tøft. Jeg synes det er veldig, veldig hyggelig at du har fått din kjæreste. Det synes jeg, fordi at når vi sitter og jobber på kontor og sånt, så kan jeg ta med datteren min, og så tar du med... Ja, så leker de veldig fint sammen, sånn at vi kan jobbe ut det. Så det er veldig kjekt. Espen. Ekpo. Hyggelig. Veldig hyggelig. Det går veldig sent med Espen Ekpo. Det går veldig sent. Du lagde nissene på loven. Det var jo veldig gøy, men det er 10 år siden. Altså, det var på samme tid som Schengen-traktaten ble verksatt i Norge. Ingen som visste hvem Osama bin Laden var. Jonna vasket biler i Kenya, og Harald var fremdeles vittig. Det er en stund siden. Nei, men jeg har alltid vært stor fan av deg, Espen. Jeg har vært stor fan av alt du har gjort på TV og sånn. Jeg har hatt glede av å møte deg mange ganger personlig, og blitt litt bedre kjent med deg. Og det som slår meg hver gang jeg snakker med Espen, det er jo at du er jo så inn i det helvete kjedelig. Espen Ekpo er en forferdelig, forferdelig kjedelig mann. Det er helt sånn ufattelig at du har klart å lage så mange forskjellige karakterer. Men så tenker jeg at det er kanskje noe av nøkkelen også, da. At det er det som har skjedd. Du har liksom sugt personligheten ut av deg selv, og så har du dyttet den inn i litt sånn fem på gaten-aktige karakterer, som er nesten like viktige som Trond-Viggo sine. Og så tilbake så sitter du som en sånn hult skall på en måte, som en slags sånn sulteforet afrikansk barn. Så ikke sånn mett, ufordragelig neger sånn som Jonna, men sånn tynt lite menneske som er helt hult inni seg. Og jeg har opplevd... Jeg har snakket med mange mennesker, hør om det er noen som har en historie om det. Jeg har snakket med Henrik Elvestad, som du har jobbet med i 100 000 år, og sagt at det må jo være en eller annen historie om Espen som er gøy. Og så sto han og så sånn lenge ut i luften, og så bare... Han har jo jævlig svære testikler. Hvis det er historien på en måte, etter 20 års arbeid, hvis det er den historien du klarer å legge på bordet, så er jo det veldig trist. Både for deg og Henrik, tenker jeg, på en måte. Jeg synes det er veldig flott å vite at du har pung, hvertfall. Visst. Tusen hjertelig takk for meg. Gratulerer med dagen.